forsvarer ledelsen. Ja, går inn foran Lukas Bauer. Det litt taktisk løp. Ja, man kan ikke gå til begge sider, for nå kommer Colonia fra andre siden. Og da går Nordtug over og sperrer Colonia. Ja, han gjør det. Voldsomt taktisk kjør av Nordtug. Han holder heller på andre siden. Ja. Og da Nordtug over der også. Så kommer Colonia tilbake. Men Nordtug vel først over punktet. Og så det 10 poeng til Colonia. Og 5 til Hellner.